Hallo folkens, og velkommen tilbake til en ny saftig video på Orange Trash Bin. Ja da, Orange Sjekkeldunk. Hva den handler om, Pait? Vi. Let's begin! Norges statsbaner. Etablert 1. mars 1900. Neida, 1983. Står 1883. Shhh! Ja, ok. Opphørt 10. november 1996. Overtomotor i Oslo. Tjenesten. Jernbane. Nå er dere lærde. Yes! Dette er Norges statsbaner. Også omtalt som statsbanene. Det var fra 1888 til 1996 en norsk forvaltningsbedrift som bygget og drev jernbaner i Norge. 1. desember 1996 ble trafikkdelen av selskapet videreført særlovsselskapet NSB BA. Mens infrastrukturdelen ble videreført i forvaltningsorganet Jernbaneverket, motherfuckers. Og nå litt historie med vår kjære kjøttmeis. Yes. De norske statsbanene ble vedtatt i 1882. Og den første banen på NSB, det var hovedbanen, tror jeg. Fordi det så jeg i går. I 1921 ble Dovrebanen fullført. Ok. Er ikke det gøy? Dovrebanen? Dovreban. Har du kjørt på Dovrebanen? Jeg vet ikke hva det er. Nei, jeg har aldri hørt om Dovrebanen. Nei, jeg har aldri hørt om Dovrebanen. Ikke hørt om Dovrebanen? Nei, Dovrebanen. Hvor er den der jævla Wikipedia-artikkelen om den der jernbaneruten som jeg har hørt? Det så ut som fra Thomas-toget. Thomas-toget? Eller Tøfferud. Oi, sånn. Hva faen skjedde nå på? Faen, Hulbert! Jeg klikket den. Ser du det? Tøfferud. Det er faen ikke Tøfferud. Fagernes, der er vi... Jernbanen i Norge. Den her var det jeg mente. Jeg må inn på den. Der. Hva vet du? Ja, ja, ja. Det er Norges første offentlige jernbane. Hovedbanen. Som var fra Kristiania til Eidsvoll. Eidsvoll? Eidsvoll. Så det betyr den, det er den dritten som kjører forbi her, det. Nei, det er ikke, det er den ved siden av, den som rører i Dal. Det er hovedbanen. Nei. Jo, den Dal. Du sa den på Eidsvoll, din dust. Ja, ja, men Eidsvoll der oppe, liksom. Den der, fra Eidsvoll. Helt guka, eller? Det her er jo den andre Eidsvoll. Det er den nye Eidsvoll. Oh. Og så er det den der gamle Eidsvoll. Ja, det er det. Ikke sant? Ikke sant? Ja. Det var veldig interessant. Ja da. Her, Kongsvingerbanen, vet du, den kom i 1862, og ble også en del av statsbanefanskap-greiene. Når så teit den kom, da? Det var i 1947. Ble teit den en del av NSB. Det vet du. NSB. Jo, for det leste jeg i går. Det leste jeg i går. Så du at de forandret navnet fra Urskog-Hørlandsbanen? Urskog? Til Erskog. NSB, folkens! Bytter navn hele tiden. Ja. Det er for ting som ikke gir mening. Ja, nei, jeg husker det faen, altså. Ikke sant? Ok. Mm. Så skal vi fortsette. Er det noe viktig her som skjer nå? Jo, den, her var det billig, jo. Utvikling av jernbanenettet. 1890. 1890. Hvis vi, kan dere se og verdsette dette bildet her? Det er tatt på 1800-tallet, og det er bedre enn det Matheit hadde tatt. Det er faen meg sant, da. På automatinnstillinger. Det var et veldig fint bilde, da. Håpløs. Jeg tror jeg leser baner som ble åpnet en eller annen gang. Bergensbanen, 1909. Ok. Dovrebanen, 1921. Leste du ikke det, da? Tror vi hadde Dovrebanen i sted. Hadde... Sørlandsbanen. Dovrebanen slapp vi i sted. Kristiansand, hæ? Til Kristiansand, hæ? Solørbanen. Hva faen er det for noe? Ja, alt mulig er faenskap. Ja, fy faen. Ok, så NSB ble da opphørt i 1996, som vi sa i sted. Det er kult, da. Som betydde at halvparten av NSB forsvant. Så egentlig så var NSB ikke NSB lenger i 1996. Men det heter fremdeles NSB. Hæ? Det var ikke NSB lenger. Forstår du ikke et ord av hva du sa? Ja, men ikke sant? Det ble jernbaneverket, ikke sant? Alt med det der sporet og sånt ble jo jernbaneverket. Så det er jo ikke den norske statsbanen lenger. Det er jo bare baner. Norges baner eller noe faenskap. Så det var ikke NSB, ikke sant? Skjønner?
Kokoko. Noe sånt. For det, skjønte, det var det jeg skjønte, ikke sant? Så da ble det NSB med sånn nytt faenskap-logo i 1996. Som er den faenskapen alle kjenner i dag. Som forsinket tog og... Som forsvinner. Forsvinner og ikke funker og strømbrudd og... Men alt blir jo bedre med Vy. Ja, vi kommer til Vy da. Ikke sant? Så NSB eier da NSB Gjøvikbanen. Kargonett. Hva er Kargonett? Aldri hørt. Nettbuss og svenska togkompanie. Så NSB eier det svenske togkompaniet. Så vi har okkupert Sverige. Det er bra. Det eneste bra med NSB. Ja da. Skal vi lese hva for tog NSB er? Ja, jeg kommer til å skyte meg selv. I 2000. Ok, ok. Tog NSB. Dagens personaltrafikk. Lokaltog. Lokaltog, vet du, det er legendariske. Ikke sant, det er på ett. Lokaltog. Jeg døde noen. L14, det er beste minst. L14, Asker. Ja, Asker, Oslo S, Årnes og Kongsvinger. Ja, så er det her som en annen L-fanskap. Det strenger ikke. Ja. Her, omdømme på 2000-tallet, det kan jo være bra. Den kan du lese på et. NSB på 2000-tallet, det er NSB nå. NSB opplevde mye motgang i løpet til første årene i den nye millenniet. Åstadulykken i 2000, mangel på lokomotivfører, hyppig forenkler, eller deres problemer med de 12 gangene. Faen, er det for bull? Se også. Gjennedirektoratet, Bane Nord, flytoget, dieselmotiv i Norge, liksom elektronisk lokomotiv i Norge, motorvang. Referanser, og inn i helvete. Ok. Ok, så det er NSB nå, ikke sant? Eksterne lenker, offisielt nettsted, offisielt nettsted, kategori. Ja, vi kan sette inn noen NSB-nettsted-greier. Vi kan vise Hives med NSB-merch. Ja da. Har NSB-merch? Nei, det har den ikke. Nettbuss. Offisielt nettbuss AS, organisasjonsform, aksjeselskap, og inn i helg, organisasjonsnummer. Skal du lese? 976-948-394, pilet av boks. Dette er den beste videoen vi noensinne har laget. Bransje, kollektivtransport, etablert. 10. februar 2000. Motorselskap. Nei, morselskap. Hva da? NSB. Ass. Ei! Datterselskaper. 15 oppfølginger. Nettbuss Midt-Norge. Minus 2015. Nettbuss Møre. 2003. Minus 2012. Nettbuss Ålesund. Minus 2005. Nettbuss Telemark. Minus 2005. Nettbuss Drammen. Minus 2012. Nettbuss Sverige. 2012 minus. Nei, 2002 minus. Nettbuss... Travel, minus 2018. Nettbuss Sør, minus 2015. Nettbuss Øst, minus 2015. Det var min nettbuss. Kjolis, Danmark. Kjolis. Nettbuss Helgeland, Borgbuss, Team Trafikk, Nettbuss Nordfjord, Ottadalen. Aukra Auto. Skal vi fortsette eller pent? Hovedkontor Oslo. Styrleder. Geir Isaksen. Administrasjonsdirektør Arne Veggeland. Antall ansatte. 6303. Parenthes 2015, parenthes. Omsetning, rød pil ned, 5.583 millioner, punkt blå kroner, parentes, 2015 parentes. Resultat, grønn pil opp, 84 millioner, punkt blå kroner, parentes, 2015 parentes. Nettside, http://www.nettbuss.no/pil-utaboks. Også helt likt unntatt, i stedet for NOSI. Grå nettbuss. Blå nettbuss. Jeg tror du holder med buss, for det er ikke det vi holder på. Den holder på om nettbuss. Ok. Ok, så når ble det annonsert at NSB skulle bytte navnet på ett? Stærlig. Var det forrige uke? Jeg tror det var forrige uke. Det var forrige uke, var det ikke det? Vi. Det kommer ikke opp der. Nei, jo, det kommer opp der. Om dere gjør fra vi. Skal vi blande? Skal vi se? Ok. Gå opp. Gå opp. Vi. Tolvte mars skiftet, eller annonserte dem at de skulle skifte navn. Så kom de med et sånt saftig tog, ikke sant? Det første toget, det kommer det sikkert noen videofanskap om nå. Og det ser jo... Fuck, hva er det? Så jeg synes navn... Altså, toget ser jo ikke ille ut da. Det er ikke det som ser ille ut. Det er liksom vi og logoen som ser helt for jævlig ut. Men det kommer et bilde av det på skjermen, faktisk. Neida.
Jeg er kulere. Hva synes du om V-Pite? Hva betyr V-Pite? Jeg vet da faen, jeg. Vi betyr, og det skal jeg finne, jeg vet egentlig hva det var. Ordbok. Det var noe fransk. Det var noe franske greier som ga nullen der. Det var noe der oversikt, oversyn. Ja, altså. Her. Punktlighet. Vi, M1, parentes, fransk, vache. Utsyn, oversikt, oversyn. En mann. No feminism here. Med store vyer. Om fremtiden. Vi, fra fransk, av Vaujean. Utsyn, overblikk, oversyn, perspektiv. En mann med store vyer for fremtiden. Det det vi betyr, folkens. Vi gir en kort applaus til det. NSB, dere fantastisk. Forhåpentligvis klarer de å bli bedre enn de var før. Ja, nå heter det BFT da, buss for tog. Så ja, ikke sant? Det er egentlig navnet deres nå, BFT. Så BFT bytter navnet til vi, sammen med nettbuss og noen annen fanskap. Det blir gøy. Så i går så kom det på VG, ikke sant? At det var de ansatte på NSB som gravla NSB i en kiste. De har gravlagt en kiste hvor det står NSB. Ja, så NSB er offisielt gravlagt, altså, folkens. Det er bra gjort. Selv om de ikke blir det før... Er det neste måte? 24. april eller noe. 24. april var det. En lang bull. Er klokka i dag? Det er klokka i dag. Det er ikke min mamma-mål. Ok, det er jo ikke hans mamma-mål. 23 mars. 23 mars. Så i morgen. Det er april, Lintus. Ja, en måte til da. En måte til. Se hva vi jobber med. Og så blir det en ny video av vi-greier. Ja, for da skal vi kjøre med vi. Vi skal faen meg kjøre med vi. Det blir fucking legendarisk. Og så skal de bytte appen med alt mulig annet fanskap. Ikke sant det? Ja, det skal de. Det blir gøy på litt. Veldig. Appen ser jo... Den har noen grønn greier på seg. Den er liksom... Den har byttet av, den har fått sånn grønn fanskap. Du, det tror jeg ikke det hjelper å stoppe den inn i kamera. Da kommer en hund. Hippie! Å fy faen. Hippie! Hello! Kom! Hey! How's it going? Look, it's a dog! Nei, helt ned. Ja. Hello! Nei! Tenk å slikke meg trine her inne. Nei, du. Anna, ikke ojo. Si ha det bra til videoen da. Menji, si. Si ha det. Å fy faen. Kom da. Benji, kom. Benji, her. Ja, kom da. Kom da. Goodbye, Mr. Dog. Legg deg ned. Legg deg ned. Legg deg ned, ja. Hei, du. Hei, du. Hei, koi. Ja. Mr. Ha det bra. Ha det. Åh. Ja, Ben. Hei, wow.